alle belte på? Ja. Går det bra? Hva er den beste maten å spise i bil? Nå har jeg aldri følt det samme, Kitt. Viner i brød. Viner i brød? Ja, selvfølgelig. Du liker jo ikke viner engang. Viner er det beste som finnes. Jeg sier da sushi. Bare fordi jeg aldri har prøvd det. Ja, det er virkelig. Hva er den beste drive-thru-shoppa? Det er den du ikke ødelegger belgene på. Helt klart Harald Rappers. Hva er det dere gruer dere mest til akkurat nå? Jordens undergang som følge av klimaforandringer. Og begynne igjen etter høsten og ha til pause i to måneder uten å gjøre det. Jeg gruer meg mest til å ta tog igjen. Hva gleder dere dere mest til akkurat? At du kommer deg gjennom denne rundkjøringen. Bli ferdig med eksamen. Ja, det blir deilig. Jeg gleder meg også til å bli ferdig med eksamen. Hva er den beste idretten dere vet om? Løping. Løping er den beste idretten. Det er løy. Jeg driver ikke videre. Jeg tror at langrenn er det beste jeg vet. Ja, ok, da sier jeg det da. Langrenn er det beste jeg vet. Det er løy. Svenning. Drikke svenning. Friskegolf. Er det bedre? Nei. Når dere venter på en elev, hvilken sang er den beste sangen å høre på? Håbjørn spiller alltid noe her. We will rock you. Ja. Dette er litt skummelt kryss, he? Ja. Go! Brothers in Arms? Jeg svarer det. Hvordan går det der, Brothers in Arms? Jeg synger ikke den. Jo, det gjør jeg. Nei, det gjør jeg ikke. Få høre hvertfall en liten intro. Kan dere beskrive deres favorittelev? En ting jeg setter veldig høyt er selvinnsikt, altså det er så utrolig slitsomt, og vi har helt forskjellige meninger om hvorvidt elevens nivå er der eller der. Jeg setter pris på noen som tar ting kjapt, hvis jeg trenger 15 forklaringer. Det står jo litt for meg også da, jeg må jo lære meg å forklare det bra. Alle mine elever er mine favorittelever. Jeg setter relasjon høyest, og det føler jeg at jeg får med alle elever. Fy faen! Hva er det? Ikke noe. Kan dere beskrive deres favorittkollega? Han ene sitter foran meg, han andre sitter ved siden av. Inkluderende. Motiverende. Opptatt av å spille ballen faglig. Sluttende. På feltet. Oi. Ja, hold feltet. Automat eller manuell? Automat. Automat. Jeg vil velge å si manuell her, så jeg sier det. Vil du ha ferie i Norge eller i utlandet? Norge. Norge. Da sier jeg... Norge. Det sier jeg. Ha det! Ha det! Ha det bra!